Dette et eksempel på hvordan du kan recorde et skarptrommesample. Det første vi må gjøre, det å starte å ha en skarptromme, som for eksempel den der. Og så må vi ha nok mikrofoner, så det kommer til å bli bra. Vi starter jo da med en veldig bra skarptromme, så det viktig å sjekke at den tunet bra, og bruke litt tid på å sjekke det. Teipe den opp litt hvis den ringer, og så sjekke i rommet hvor den låter best. Jeg gikk litt rundt og slo på skarptromma for å høre hvor i rommet låter den best, så jeg fant ut at cirka her låter mest mulig balansert og klart. Vi har en SM57 på toppen, som veldig vanlig. En AKG over der. Så har vi en SM57 og en AKG i bånd også, sammen med en sidemikrofon for å eksperimentere. Så har vi en undermikk der også, som ligger veldig lavt nede. Rommikrofonene våre, det har veldig mye å si for hvordan vi opplever lyden av en skarptromme. Det veldig sjeldent vi opplever lyden av en skarptromme sånn her. Det basically det en mikrofon hører, at du har øret ditt helt inntil, og det egentlig litt unaturlig. Vi opplever jo lyden i et rom med akustikk, så derfor har jeg brukt AKG C414 i et stereopar her på Rommikken. Coles, putta i en Bloomline-posisjon. M60 mikrofoner. Vi har putta en U87 bak i det lille rommet her. U87 her, som plukker opp klangen i det lille rommet her. 2 sett til med rommikrofoner. Tro det eller ei, disse rommikrofonene i stereo, og vi har også et hakk til. Vi har disse, som fungerer som vårt personlige ekokammer. Jeg tror ikke det så mye mer å si, jeg. Sånn, så jeg tror det sånn 18-17 mikrofoner, så det eneste du må gjøre gå opp denne lille trappen. Putte fingeren på record. Oi. Der sletter jeg det vi har tatt opp, og det skal du ikke gjøre. Du må jo ha et sample,